Nei, jeg trodde Trond Kvernstrøm var mye mer forsinket. Ja. Men det er 4 minutter, ikke det? Du, jeg tenkte bare skulle ha en liten sånn møte med deg. Ja. Så da hadde jeg egentlig et sånn konkret spørsmål. Fordi nå har vi jo... nå har jeg fått bedre sendetid onsdag 21.40, ja. som er ganske bra. Det er jo kjempesendetid. Men er det mulig å overta sendetidspunktet til senkveld? Nei, det er det ikke. Hvorfor ikke? Ja, altså, der går jo senkveld. Men det har jo gått i 10 år nå. Ja. Jeg får jo mange tilbud fra NRK og sånn også. Mm. Det er jo naturlig å spørre om å få fredagskvelden. Det er litt frekt da. Er det frekt? Ja. Nei. Jo, men altså, det er jo kollegaer da. De har jo det programmet. Goldum og så han Ugla, liksom. Hva er det du sier for noe? Nei, Thomas Numme ligner veldig på en ugle. Nei, altså, jeg sitter og bare tenker på noe. Jeg må ha bare lyst til å være jævlig ærlig for folk. Mm. Og liksom, du snakker dem ikke ned, men du snakker dem litt ned. Det synes jeg er dårlig stil, da. Det er kollegaer, da. Og ja, hvor mye dritt skal man ha på? Det er ikke dritt. Hvor mye liksom... Hvor mye mål skal man høre? Og jeg mener ikke å være frekk i noen, da blir jeg bare liksom drittlei, tenker jeg sånn. Altså, hvis det er sånn at du får så jævlig god tilbud for NRK, da er det jo... Ta det, da. Mm. Ja. Altså, jeg elsker TV 2. Ja, men jeg er helt sånn seriøst. Mitt forslag var at vi ville vært at vi rundet av arbeidsforhold. Fordi jeg lurte meg om jeg kunne få fredagen. Mm. Fordi det er så frekt spørsmål. Mm. Jeg synes ikke vi skal gjøre noe sånn stort nummer ut av det, men da er det bedre at vi bare terminerer kontrakten, og så sier du at, ja, sånn som man alltid gjør, da, at jeg slutter i TV 2 og begynner i NRK. Men jeg må vel ikke slutte i TV 2 hvis jeg sier til deg at det er skjult kamera? Jo, for at du kaster bort tiden min. Alle sier at det er skjult kamera. Men hvis det er skjult kamera, da? Ja, men det spiller ingen rolle. Hvis jeg lagde underholdning på TV 2? Ja, da er jeg like irritert. Er du det? Ja. Mener du det? Men det er bare tull. Nei, men helt seriøst. Du har kastet bort tiden. Halla. Det er skjult kamera. Så vi har filmet deg der og der. Så okay. Det er faktisk skjult kamera. Ja. Jeg har ikke mistet jobben. Ja. Nei, men altså. Det er som jeg sier til Else. Du har kastet bort tiden. Og jeg synes bare vi burde ta med deg, da. Helt seriøst. Mener du det? Mm. Men det var bare tull. Jo. Fordi jeg spurte om på slottet i senkveld på skjult kamera, så mistet jeg jobben. Nei, mistet den ikke. Du sier at du ikke har lyst til å jobbe med TV 2 mer. Jeg har lyst til å jobbe med TV 2 mer. Unnskyld. Det var ikke... Vi laget en webserie som heter Else Bellum for mye. Og hva er det mest usannsynlige man kan få lov til? Og da var det selvfølgelig... Har du Sorry. Det er du som har vært utsatt for sjukkamera. Er det det? Ja. Er det det? Ja, jeg har så vondt inni meg, så. Men... Sorry. Jeg ber om unnskyldning. Men visste du det hele tiden? Ja. Alle visste det. Han reiser rundt og sier...